Vi skal til Bergen. Datoen er torsdag 19. februar 1891, og klokka er 6:45. Det er summe av forventninger i Handelssamfunnets sal, som egentlig har plass til 300 mennesker, men mer enn 400 har presset seg inn. For en ung, uredd forfatter er i byen. I tre uker har han reklamert for arrangementet sitt i avisen. Vil du ha oppmerksomhet, så er det en ting som alltid virker. Å være stor i kjeften. Den ukjente forfatteren på scenen denne kvelden i 1891 er nemlig det. Og han heter Knut Hamsun. Da Hamsun går på scenen denne kvelden i Bergen, advarer han om at han kommer til å provosere mange. Etter denne innledende advarselen begynner han å hamre løs på de fire store i norsk litteraturhistorie. Bjørnstjerne Bjørnson var en pedagog for store barn. Alexander Kielland var en mann med interesse for livets grove trafikk, som var mye større enn hans kjennskap til menneskets psykologi. Jonas Lie var en huslig og godslig forfatter. Heller ikke den største av dem, selveste Henrik Ibsen, slapp unna. Ibsen er på toppen av karrieren, men Hamsun mener at Ibsens nyeste teaterstykke er dramatiserte avisartikler. Knut Hamsun var et PR-geni. Han reiste land og strand rundt om med foredragene sine. Og det gjorde Hamsun til Norges mest omtalte forfatter i 1891, selv om han var totalt ukjent fra før. Turnéen toppet seg onsdag 7. oktober 1891 i Kristiania, i Brødrene Hals konsertlokale like ved Stortinget. De største kjendisene i den unge nasjonen Norge var på plass i salen. Polfarer Fridtjof Nansen, komponisten Edvard Grieg, og ikke minst Henrik Ibsen selv, som var invitert av Hamsun med plass på første rad. Kanskje Hamsun kom til å feige ut med legenden Ibsen i rommet? På ingen måte. Hamsun gjentok sin kritikk av Ibsen, Kielland, Bjørnson, Lie og mange andre store forfattere som Wergeland og Shakespeare, Dante og Platon. Så hva var det egentlig Knut Hamsun angrep? Han mente ganske enkelt at de store forfatterne ikke klarte å skildre mennesket på en troverdig måte. For vi er ikke bare et resultat av arv og miljø, slik forfatterne i realismen og naturalismen mente. Vi er fulle av rare følelser og merkelige ideer. Vi gjør ting som vi ikke kan forklare på en fornuftig måte. Vi er kaos på to bein. Og hvem var det som kunne skrive bøker som beskrev mennesket bedre, mente Hamsun. Knut Hamsun var mange ting, men beskjeden var ikke en av dem. Hele poenget med turnéen var å skape oppmerksomhet om romanen Sult, som Hamsun ga ut i 1890, uten at så mange fikk med seg det. For Knut Hamsun er den forfatteren som innledde nyromantikken i Norge. I denne perioden får følelser, grubling og psykologi større plass i litteraturen. I nyromantikken blir forfatterne opptatt av det ubevisste sjelslivet. Det betyr de sidene av oss som vi ikke helt klarer å sette ord på. De ukjente kreftene inni oss som preger oss. I realismen og naturalismen på slutten av 1800-tallet var forfatterne opptatt av menneskets plass i storsamfunnet. Litteraturen skulle sette problemer under debatt, men i nyromantikken handlet det mest om hva som foregår inni hvert enkelt menneske. Hamsuns roman Sult handler riktig nok om en mann som sulta, men boka handler ikke om det fæle samfunnet som hadde skylda for dette. Hamsun skriver i stedet om hovedpersonens kaotiske tanker. Knut Hamsun er den norske nyromantikkens posterboy nummer én. Etter at han hadde skjelt ut Ibsen og alle de andre forfatterne med foredragene sine, så skrev han romanen Mysterier opp han. Akkurat som Sult så handlet disse bøkene om merkelige hovedpersoner uten fortid og som havner i nye omgivelser og oppfører seg underlig. Og det som er så imponerende med Hamsun, er at ikke bare var han stor i kjeften. Han hadde grunn til det også. For Sult, Mysterier og Pan er tre fantastiske romaner. To andre viktige forfattere i nyromantikken i Norge er Sigbjørn Obstfeller og Wilhelm Krag. Og du kan lese mer om dem på den lenken under. Nyromantikken dabba av da 1800-tallet gikk mot slutten. Men tror du tida var ute for Knut Hamsun av den grunn? Å nei da. Følg med videre. En ung, uredd forfatter er i byen. I over tre uker har han reklamert for